Learn and play. ألعب وأتعلم. هيا بنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دت أرفق تل صيام أف شيخ هيثم سرحان سم أر لارير إي مسكين تل مدينة. بسم الله الرحمن الرحيم ونوسك فقلار بتيدنين فصلن سبروكلي و إي إسلام مينينين فصلن سبروكلي أر هو ساي أنا إنتين. Betydningen av fasten i islam, det er å holde seg unna mat, drikke og alt som bryter fasten, fra solgang til solnedgang, med intensjon av tilbedelse. Søyler av fasten. 1. Intensjon. 2. Å holde seg unna alt som bryter fasten. Typer av intensjon i fasten. 1. Intensjon som er obligatorisk. Det er at man må ha intensjon for den obligatoriske fasten fra før soloppgang. Og det holder med at man har en intensjon for hele måneden, Ramadan. Intensjonen gjøres med hjertet. Å uttale sin intensjon er bidah, innovasjon. 2. Intensjon. Som er nafil, folkfritt, ikke obligatorisk. Og denne type intensjonen er korrekt når som helst om dagen, hvis han ikke har gjort noen som bryter hans faste, mens han må ha et ønske om belønning når han gjør intensjonen. Typer av faste. 1. Obligatorisk. Og pålagt. Ramadan, når du gjør et løfte om faste en dag som ikke er pålagt, og faste nadr. Eller sunni. For en synd som når du sverger ved Allah og ikke følger opp det du svergte ved. Betydningelse som gjør fasten av Ramadan obligatorisk. 1. Islam. 2. Intellekt. 3. At man når puberteten, det som er små, oppfordres til å faste. 4. At man er tilsted i sitt bosted. Det vil si at det ikke er pålagt på den som er på reise og faste, men det er bedre for han å faste, som profeten fred være med han gjorde hvis det ikke er vanskelig. 5. At man er frisk. 6. At kvinnen ikke er i sin menstruasjon, og at hun ikke er innafas blod etter fødsel.